Hallo igjen og velkommen til Voksenopplæring Aleksandersen. Vi fortsetter med fullstendig forberedelse til B2-nivået skriftlig framstilling. Som arrangeres av Kompetansen Norge, som vurderes av deres sensorer og kontrollører, og som er veldig viktig for deg som vil studere videre, for deg som jobber i barnehage, helsesektor, også kanskje for deg som vil lære språk. Som du vet, språk er makt. Som vi liker å si, språk er makt. Lær å bruke denne makten. Ok, folkens. Nå fortsetter vi med neste... med tips og triks som Kompetansen Norge har anbefalt. Hvordan du skal starte, hvordan du skal... avslutte setning sånn at det tilfredsstiller disse kriteriene som vi har snakket om. Formidling av tekst og bygging, rettskriving, ord og uttrykk og grammatikk. Vi har gått gjennom det flere ganger. Det er litt viktig å passe på disse, ikke sant? Den første er at du, hvordan du overfører tankene dine skriftlig form, det vil si at det, det som du sier har mening. At det forstyrrer ikke kommunikasjonen, det leder ikke til misforståelse. Hvordan funker du på norsk i hodet? Eller det som du overfører fra hodet, formidler fra hodet til datamaskin, PC. Hvordan du bygger opp teksten, at det eksisterer på en måte sammenheng, at det har logisk fortsettelse. Hvordan du skriver norsk, setter du tegn riktig, punktum, komma, spørsmålstegn, utropstegn og så videre. Ord og uttrykk, kjenner du norske uttrykkene? Bruker du disse riktig? Og den siste er grammatikk. Hva vil si grammatikk? Verbets former. Er det riktig satt? Er det bestemte, ubestemte substantiver, struktur i setningen, og så videre, såkalt syntaksis. Yes, det er disse kriteriene som bør være til stede i småfeil og absolutt tillatt, men bør være til stede hvis du har lyst til å bestå B2-nivå. Men du sikkert mener, ja, uff, det er en vanskelig jobb. Ja, det er det, men vi skal hjelpe deg. Slapp av. La oss gå videre gjennom det som vi har allerede snakket om. Neste setningen som passer greit, og som anbefales av Kompetansen Norge, men bare i den lille delen her, sier Kompetansen Norge at det er en ganske grei start av setningen. Og de sier ikke mer, her i landet, her i landet, her i landet er det. Ok, her i landet. Men hva, hva er her i landet? Hva er det som er så typisk her? Her i landet, for eksempel. Og vi voksenopplæring, Aleksandersen, jobber aktivt med implementering av det, og pluss at denne setningen blir nesten ferdig. At det kan virkelig hjelpe deg i realiteten. Det som Kompetansen Norge har i landet hjelper ikke mye. De bare gir deg en tips.
hva du bør bruke, og hva du kan bruke, og hva er det som de vil sette pris på. Men det er ganske vanskelig hvis du får bare det. Ok. Vi har gjort det akkurat som den bør være på norskprøven. Den er utviklet. Den tilfredsstiller alle disse kriteriene som vi har snakket om. Og det er opp til deg. Skal du bruke akkurat denne setningen, bare forandre et par ting her og der? Eller vil du kanskje utvikle dine egne holdninger, meninger og setninger på lignende måte som vi har gjort her? Det vil si at disse setninger skal hjelpe deg uansett hva du har lyst til å gjøre. Harlandet er det store problemet med for stor bruk av det og det. Det er en type setning. Narkotika, penger, alkohol. Hvis det som er temaer på norsk prøve, som kan dukke opp, ikke så ofte, men det blir som en sosial utfordring, massproduksjon og alle disse pengene som vi bruker på kanskje mye unødvendig. Det kan være også problematikk med avhengighet. Med alkohol, narkotika, røyking. Kan være. Men i det siste, denne delen er mer massproduksjon og alt for stor bruk av penger er kanskje mer aktuell enn disse to. Disse to var tidligere aktuelle. Og det kan være stor problem med for stor bruk av. Her i landet er det store problemer med for stor bruk av alkohol, narkotika, penger. Hvis tema er på en måte massproduksjon og for stor pengerbruk. Og det kan være også annerledes. Her i landet er det lite problemer med. Lite problemer med. Må ikke være sånn. Bruk av narkotika og penger. Ja, det er ikke så mye. Ja, det er ikke store problemer. Kan være lite problemer her i landet. Er det lite problemer med alkohol? Hvorfor? Fordi alkohol er dyrt, ikke sant? Dyrt. Ja. Den andre setningen sier, her i landet, her i landet, her i landet, har vi store eller lite problemer med, som jeg har sagt der oppe, store eller lite. Vi har store problemer med, eller lite problemer med. For eksempel skilsmisse og barn. 50% av norske ektebarnet, nygifte, er skilt. 50% hver andre ekteskap, partnere er skilte. Og det er absolutt, har vi store problemer i Norge med skilsmisse og barn. Kan være aktuelt. Mobbing på skole. Her i landet har vi store problemer med mobbing. Og trakassering på skole. Og ikke bare i Norge, i hele verden, kanskje. Store problemer. Men miljø med forurensning, her er ikke så store problemer. Og her vil det passe, her i landet, har vi lite problemer med miljø. Med forurensning. Det har vi lite problemer, det har vi ikke mye. Hvorfor? Fordi, sånn fortsetter vi. Der viser vi på en måte at vi kan starte setningen på en spesifikk
på en spesiell måte. Og vi har noen tanker om det. Og vi har brukt tekstbindende element som binder det vi mener med hvorfor. Og det blir én setning. Og det er absolutt kriterium som krav som bør tilfredsstilles. Hvordan du bruker tekstbindende elementer. Det skal vi jobbe spesielt med litt senere. Men nå starter vi litt med det også, tekstbindende elementer. Det som binder setning sammen. Ok? De sier ofte at kandidat bør vise et variert ordforråd, uttrykke seg med leksikalsk presisjon, og både i ordbøying, hvordan du bøyer ord, og rettskriving. Og må ha god kontroll, og setningstypene må være varierende, må være diverse. Det bør være ingen feil som forstyrrer kommunikasjon, sier sensorer. Og her, denne setningen er akkurat en av disse typene. Her i landet har vi store eller lite problemer med det, fordi det er ikke som før, eller er nesten som før. Hvis det er lite problemer, det er nesten som før. Hvis det er store problemer, det er ikke som før. Akkurat denne setningen kan hjelpe deg til å utvikle holdning og mening din om det. Men det er bare å vise deg syntaksis, og vise deg, hvis du for eksempel tar av her, du må putte verbet der. Hvis du tar av for eksempel adjektiv, substantiv, du må putte på samme sted substantiv eller adjektiv. Den hjelper deg til å bli kjent med strukturen, hvordan du lager en setning, og pluss du kan bruke den akkurat som det er. Og det er opp til deg til å velge hvilke type setninger du vil implementere. Hva er det som passer best av dette valget her? Eller å hjelpe deg til å utvikle dine egne holdninger og meninger. Følg instruksjonene her. Praktiser litt, og en liten tips for deg. Enten lær disse setninger uten at, eller bygg opp dine egne setninger på lignende måte som vi har gjort her i forberedelsen vår til B2-nivået. Det er alt for i dag. Folkens, språk er makt. Lær å bruke denne makten. Ha det bra. Ses vi snart igjen.